vi på vei for å hente Harald Lars Lønning, som er Høyres ordførerkandidat i Haugesund. God morgen. God morgen, og velkommen til vårt rullende studio. Vi er nå på en plass som står deg nær. Jeg er da styreleder av Gründerloftet, som har hatt en kjempesuksess siden oppstarten i 2017. Rekke bedrifter nå. Nå er det over 50 bedrifter som starter opp der. Vi ser en god utvikling, og vi har fått inn tre nye samarbeidspartnere. Og så er det jo litt konserter og sånn også her nede. Ja, det har det. Det er blitt en kul plass, rett og slett. Da kom meg for å høre, vet du, at du kan spille ditt motspill. Og jeg kan jo avsløre det at jeg har utfordret deg litt på det her. Og så tenker du, ok, ja, hva skjer nå? Det var noe julete. Ja. Så prøver du liksom litt til, og så blir det... Det er jo knallbra dette. Skal du fortsette med det, synes jeg? Nei, altså, vi ønsker å hjelpe dem å få universitetsstatus. Ja. Og så må vi styrke opp om den maritime hovedstaden, og se hva man kan gjøre på høyskolen for å få enda flere masterlinjer, bachelorgrader og så videre, og innen ulike maritime emner. Og der har jo vi også tatt initiativet til Silicon Valley, som ja. Også er et initiativ for å prøve å få flere kloke IT-hover til regionen vår. Og nå er det 46 personer som er ansatt. Det er litt sånn som du sier ofte det at det kan vi ikke bare fikse det, sier du. Altså, ja. Du synes ting går for tregt. Noen prosesser tror jeg det er viktig at vi bruker god tid og tar oss tid til ting. Men jeg tror det er andre ting som vi gjør unødvendig komplisert. Vi må ta ting bit for bit. I stedet for å løse et stort, komplekst problem, så må vi dele det opp i mange små prosjekter som vi kan løse ett og ett. Mellom Haugesund og Karmøy, der vi er uenige, så er det jo en mangel på tillit. Og så sitter vi på hver vår tue og klager på at naboen er en tulling. Og det er jo litt håpløst da, hvis vi skal prøve å bli enige om ting. Når vi nå skal ha fylkesprosjekter, eller om vi skal ha nasjonale prosjekter, der kommunene skal ha noe å si, så er vi blitt mindre med, faktisk. Både i Rogaland, men også i Vestland. Og det er en utfordring som gjør at hvis Haugalandet ikke står samlet i enkeltsaker, så vil det mest sannsynlig enda med at vi ikke blir hørt. Gassen kommer til å være enormt viktig fremover, spesielt for å ta kull i resten av Europa. Men også den teknologien som finnes her, med verdenstoppen, det er det som er her. Hvis noen av disse bedriftene klarer å løse en brøkdel av klimautfordringene våre, så er det også big business. Sånn? Og det vil da kanskje være med å løfte Haugalandet og også bedriftene som her. Denne øya her er jo egentlig en falsk øy. Det var en molo det. Og så har det bygd lag for lag og kai for kai. Og nå har det blitt et fantastisk industriområde som har en høy av arbeidsplasser. Vi ser så vidt, eller i hvert fall vi står på veien her, så vidt vindmøllene som gikk rundt. Det ble jo en litt betente sak til dere der. Men ja, var det det store problemet det? Ja, det som noen sier, så sier de at det er nesten litt irriterende at de ikke lager lyd, for da har ikke noe å klage på. Nei, vet du hva? Det var mye skjøv rundt de vindmøllene. Personligt så synes jeg det ser litt fint ut det. Ja. Men storstilt utbygging i naturområdene, det tror jeg ikke vi skal gjøre så alt for mye av. Forskjellen mellom deg og Arne Kristian Moen, er de store? Det er jo eiendomsskatt. Ja. Der også er vi en premissleverandør for å få det ned igjen. Er det så at hvis noen stemmer på dere, så er vi tilbake til det vanlige nivået? Er det det du sier? Ja, altså, det er helt urealistisk å fjerne 50-60 millioner på et knips, det er det. Men gradvis, ja. Når Høyre havner i opposisjon i 2015, får partiet sin del at vi fikk oss en ristart og fikk egentlig litt beskjed av velgerne våre at nå må dere våkne og forandre dere litt. Det er i hvert fall noe vi har tatt på alvor og gjort noe med. Og nå har vi en rekke nye ideer med masse pågangsmot, masse energi og et kjempestelt lag i ryggen. Så vi er supermotivert på valgkamp og klare for å komme tilbake i posisjon. Da. Vi mener jo at dette her er en kjempemulighet for Haugesund. Ser du areal- og transportplan, som er jo den fylkesplanen som sier hvordan Haugalandet bør utvikle seg på boligsiden, så sier de at Fagerheim er første prioritet i fase 1. Så vi har rett og slett muligheten her til å bli 1500 nye boenheter
tusenvis av nye folk, noe som vi virkelig trenger i vår by, for vi har stoppet opp befolkningsveksten. Mm. Du snakker varmt om Fagerheim og bor ut forbi byen, men du bor i byen selv. Mm. Du brenner for det? Ja, jeg stadig vekk på Finn, jeg. Det jo. Jeg det. Altså, drømmen et hus på Hauge. Fagerheim kunne jeg gjerne bort på, et kjempefint område. Men for meg så var det naturlig å flytte til sentrum når jeg flyttet hjem. Jeg håper folk har lyst til å bo i sentrum. Jeg tror det gjør noe med byen. Men så handler det om ulike faser av livet. Her bor du? Ja, her bor jeg. Så her, og du har fått fresh opp gata ut forbi hos deg også. Ja, det ble bra. Det ble jo fantastisk fint. Jeg var jo inne av bildet der da. Ja. Det er noen som liker å tulle litt med at det er greit å være politiker, for da får du ordne opp utenfor. Og her har jo faktisk for en tid tilbake statsministeren vært på besøk. Det var rett og slett sånn at vi skulle på flytten og ha et arrangement på hele Høyre. Og så hadde vi avtalt et intervju med Haugesundsavis. Men vi måtte aldri tro. Så da fant vi ut, ok, 300 meter fra flytten, der bor jeg. La oss ta det der. Så da sa de, det var en god idé, la oss gjøre det. Altså, plutselig så var statsministeren på besøk. Det var riktig så hyggelig. Da du, det vet du, altså. Ja, det er bra. Ja, men du, da er vi fremme, og tusen takk for praten. Jo. Jeg får si godt valg. Jo, takk for det. Lykke til. Måtte den beste vinne her, ikke jeg sier. Det er det de sier, ja. Veldig kjekt. Takk for nå. Takk for nå. Ha det bra.